I dag det altså livsmestring som tema, og det har vært et tema som har vært mye debattert de siste ukene. Både i en egen utgave av Morgenbladet, og også i en bok som dreier seg om livsmestring, og hvor det blir stilt mange kritiske spørsmål. Det også flere andre bøker som blitt presentert på dette temaet. Og når vi skulle planlegge dette her, så hadde vi da egentlig mange muligheter og innganger. Fordi at livsmestring ganske stort, og det rommer ganske mye, og det har også vært noe av, hva skal vi si, skyteskiven i kritikken. For hva det egentlig? Og hvordan kan vi behandle det? De neste 50 minuttene så skal du få se hvordan vi har løst det her i FIX. Vi har som vanlig invitert en del gjester som kan hjelpe oss med å sette dette temaet på dagsorden. Og denne gangen så det tre stykker, og jeg kan be de komme fram ved at vi også får se hvem de er. Det Mira Aaboen Sletten fra NOVA og Oslo Met. Det Karsten Korbøl ved ILS, og det Anne Mikalsen fra Sandvika videregående skole. Og jeg begynner med deg, Mira. Jeg tenkte at dere skulle få lov å få noen sekunder for å bare introdusere dere før vi tar og går videre på din presentasjon. Ja, hei. Jeg heter Mira Sletten, og jeg forsker og forskningsleder på seksjon for ungdomsforskning på forskningsinstituttet NOVA på Oslo Met. Jeg jobbet ganske mye med ungdataundersøkelsen og sett litt på ungdoms psykiske helse i den forbindelse. Tusen takk. Da gir jeg ordet til kollega Karsten Korbøl. Hei, jeg heter altså Karsten Korbøl. Jeg universitetslektor i historiedidaktikk, og har vært med da og ledet arbeidet med å lage læreplaner i historie for videregående, og også med i kjernelementarbeidet. Til slutt så gir jeg ordet til deg, Anne Mikalsen. Ja, hei. Jeg heter Ann Sørmikalsen, og jeg skoleleder på Sandvika videregående. Jeg har også ansvaret for elevtjenesten på Sandvika videregående, og har sett mye på hvordan elever trives på videregående skole i noen år nå. Så det litt av min bakgrunn. Og alle disse skal dere altså få høre en presentasjon og videre utdyping av det. Men jeg skal bare gi noen praktiske eksempler nå til dere som følger med oss. Vi har altså nederst i den lille menylinja som dere har, så har vi en chatfunksjon. Og i denne chatfunksjonen så kan dere altså skrive inn til alle. Det betyr at både de som ser på og vi som da står bak dem vil se spørsmålet. Og denne gangen så gjør vi det slik at vi bygger opp spørsmålet underveis, slik at dere kan skrive spørsmålet mens dere hører presentasjonen. Så følger jeg med i chatten, og så tar vi en runde til slutt, hvor alle dere som presenterte dere nå faktisk med som et lite panel for å belyse ulike sider ved livsmestring, slik det har kommet fram i dette webinaret. Så altså en liten chatfunksjon underveis, hvor det da mulighet å delta. Med det har jeg lyst til å introdusere det første innlegget. Det kommer fra NOVA, og det bygger jo på et stort arbeid som NOVA har gjort over mange, mange år. Ungdataundersøkelsen, som du så vidt nevnte, Mira, jo rett og slett en undersøkelse som har gått over mange år, og som alle norske kommuner i dag har mulighet for å gjennomføre. Og den gir et bilde blant annet av hvordan ungdom har det. Og det tenkte jeg var et fint utgangspunkt når vi har valgt våre perspektiver på livsmestring. Så derfor så gir jeg i det første drøye kvarteret ordet til deg. Vær så god. Ja, da tror jeg har delt skjermen så dere ser presentasjonen. Jeg skal altså snakke om ungdata i forbindelse med det nye tverrgående temaet folkehelse og livsmestring i skolen. Det jo sånn at et sånn tiltak da, som innfører folkehelse og livsmestring som et tverrgående tema i skolen, har jo mange begrunnelser,
og ulike aktører har jo også ulike begrunnelser for de, og forventninger til denne nybindingen. Men det som kanskje hevet over enhver tvil, at en av de begrunnelsene som, og en av de faktorene som kanskje har vært med å spille inn på opprettelsen av dette temaet i læreplanene, det er ungdataundersøkelsen, de resultatene herfra. Det har vært en av flere begrunnelser som har hatt en betydning. Allerede når vi publiserte den første nasjonale rapporten fra ungdataundersøkelsene, så merket vi oss disse her tallene på psykiske helseplager blant ungdom. Vi hadde sett over tid at ungdom ble liksom skikkeligere og skikkeligere på en del indikatorer som var knyttet til rusmiddelbruk og ulike typer problematferd, og at de sluttet opp om skolen og skolens prosjekt i større grad enn tidligere. Samtidig så vi liksom at de her tallene på psykisk helse, de var i hvert fall stabile eller økte over tid. Da. Og da handler det om en del psykiske helseplager som vi måler. Og vi lurte på hva dette fenomenet var, og oppfordret vel egentlig til en slags dugnad, da, både blant de lokale aktørene som brukte ungdataundersøkelsen, og blant forskere til å prøve å finne mer ut av hva det her handlet om. Da. Og det var andre også, etter hvert som på en måte satt i gang en dugnad rundt den tematikken. Bare illustrerer det her med det oppropet fra Psykologiforeningen og andre aktører med om boken som mangler, da. Der de etterspør mer fokus på kunnskap om psykisk helse i læreplanen i tillegg til fysisk helse. Og så vet, som dere alle vet, så kommer jo dette her nye tverrgående tema inn i den overordnede delen av læreplanen da, fra høsten 2020. Jeg tenkte jeg skulle se litt nærmere på ungdatas rolle i den sammenhengen, hva som egentlig ligger i tallene fra ungdataundersøkelsen. Men først litt grann, nå sa jo Øyvind allerede litt om ungdataundersøkelsen, så jeg sier litt mer om hva det er og hva som på en måte er tanken bak undersøkelsen først. Dette her er jo lokale spørreskjemaundersøkelser, og opplegget for å gjennomføre disse spørreundersøkelsene blant ungdom, på ungdomstrinnet og i videregående, det er det jo NOVA og 7 regionale kompetansesentre som står for. Men det er kommunene selv som ønsker, eller som bestiller på en måte gjennomføringen av undersøkelsen og står for det praktiske. Så det skal jo på en måte i bunn og grunn være et sånn lokalt oversiktsverktøy for det lokale ungdomsarbeidet, som gjelder mange ulike sider ved ungdomsliv, ikke sant? Ikke bare det som har med helse å gjøre, men også helt andre ting som går inn i liksom kommuneplanleggingen. Men i tillegg så produserer jo de undersøkelsene data som kan brukes til forskning, og som samles i en nasjonal database, sånn at vi får tilgang på nasjonale tall, og vi kan følge litt sånn utviklingen over tid i ungdomsbefolkningen. Og den brukes til ulike forskningsprosjekter som tar for seg ulike typer tematikk. Og så er jo håpet da at den forskningen som vi på NOVA produserer, og andre som bruker disse dataene, kan komme liksom det lokale ungdomsarbeidet til gode, ikke sant? Som kjenner disse her tallene, og det stammer fra deres egne undersøkelser, på en måte. Så det er jo ment å være en slags en sirkel, da, der de ulike delene drar gjensidig nytte av hverandre. Ok, det er utgangspunktet, og hva skjer liksom i denne prosessen? For det første så er det nå etter hvert et veldig stort datamateriale vi har tilgjengelig. Det er nesten 700 000 ungdommer som har vært med i Ungdata siden 2010. Og det som vi håper er jo, liksom, ideen bak Ungdata er jo at dette her skal være en undersøkelse som fanger helheten i barn og unges liv. Og at den kan brukes til mange formål samtidig, at man ser liksom nyansene og sammenhengene i ungdomssituasjonen i dag. Og derfor er den undersøkelsen laget på en sånn måte at man kan se på forskjeller mellom ulike grupper av ungdom, altså født i kjønn og alder og sosioøkonomisk bakgrunn, og også har vi til en viss grad mulighet til å se på forskjell mellom ungdom med minoritets- og majoritetsbakgrunn. Og vi undersøker mange områder i ungdommenes liv, så at vi kan se disse her temaene og arenaene i sammenheng, ikke sant? Ikke bare fokusere på helse og livskvalitet i seg selv, men se hvordan det henger sammen med relasjoner til foreldre og venner, skolen, fritiden, ulike typer risikoatferd, og hva de tenker om fremtiden og lokalmiljøet sitt.
I tillegg så gjør den her organiseringen med de kommunale undersøkelsene at vi både kan se på nasjonale tall, vi kan se på fylkestall, vi kan sammenligne på tvers av fylker og på tvers av kommuner. Og også til en viss grad kan vi se på forskjeller mellom skoler eller bydeler. Det avhenger av litt av størrelsen på datamaterialet og hva kommunene ønsker seg av inndelinger her. Og ikke minst kan vi følge utvikling over tid når disse her undersøkelsene gjennomføres omtrent på samme måte jevnlig. Så det gir altså, ambisjonen er å få et inntrykk av helheten. Skal jeg se litt mer på akkurat hva vi får ut av det her tematikken helse og livskvalitet, hva Ungdata sier om livsmestring. Og det hovedinntrykket da, som på en måte kom ut fra den første nasjonale rapporten, og som på en måte egentlig går igjen i alle de nasjonale rapportene som vi har produsert siden, det er jo at det hovedinntrykket fra Ungdata-undersøkelsen er at vi har med å gjøre med en veldig sånn veltilpasset og tilfreds ungdomsgenerasjon som liksom ser ut å ha det fint på mange områder og som liksom skikker seg bra, hvis man skal si det sånn da. De er liksom utdanningsmotiverte og aktive, og de gir trykk for ganske høy skoletrivsel, og det er relativt lite kriminalitet, få som ruser seg. De er hjemmekjære, og de har tette bånd til foreldrene. Det er liksom ingen grunn til alarm egentlig for den store gruppen av ungdom. Men samtidig så har vi også kommunisert dette her ut nok fra disse undersøkelsene, at det er sett som det er en liksom stresset, litt sånn bekymret ungdomsgenerasjon også. Det har nok vært, og det er kanskje det siste her som på en måte egentlig har fått aller størst oppmerksomhet. Både i mediene og blant liksom foreldre og ungdom selv og praktikere da, underveis. Og noe av det bygger på disse spørsmålene her om psykiske helseplager. For det har vi altså målt på samme måte i Ungdata. Hele den 10-årsperioden som vi har holdt på å måle, sånn som vi gjør nå. Og det vi ser er at den andelen som oppgir mange plager, den har liksom gått jevnt og trutt oppover i hele denne perioden. Og den gule linja her, den gjelder da jenter. Den første delen, så her, er ungdomsskolealder, og så har du videregående, liksom i den andre linjen, eller linjene lengst til høyre, blir det. Ja. Det har liksom gått jevnt og trutt oppover. Nå ser vi at det har flata ut den siste året da. Men det har liksom vært dette her som har vært litt sånn utgangspunktet for bekymring. Og hvis vi ser lengre tilbake i tid i andre undersøkelser som vi har gjort på lignende måte i Norge, så har vi også sett egentlig en økning i den andelen som oppgir et høyt nivå av plager helt siden liksom den undersøkelsen vi gjorde i 1992. Særlig blant jentene da. Her er fargene byttet om på gutterjenter, ser jeg. Det var litt upedagogisk. Men uansett, altså det vi spør om, det er om du i løpet av den siste uka har vært plaget av noe av dette. Følt at alt er et slit, hatt søvnproblemer, følt deg lykkelig, trist eller deprimert, følt håpløshet med tanke på fremtiden, følt deg stiv eller anspent, og bekymret deg for mange ting. Dette er jo sånne plager som folk kan ha, som det er helt normalt å ha innimellom. Men så har vi tatt ut en gruppe da, som er de som i gjennomsnitt er ganske eller veldig mye plaget av alle de her seks i løpet av den siste uka. Så har vi tenkt at det er et litt høyere nivå enn det som kanskje er normalt. Bare for at dere skjønner hva som ligger bak tallene. Så altså, de her norske undersøkelsene har vist over tid, helt fra 1992, en økning, og da særlig blant jentene da, i den andelen som har et høyt nivå. Og så tenker vi, er dette et særnorsk fenomen? Eller er det bare Ungdata-undersøkelsen som viser dette? Så da har vi gått til internasjonal litteratur, og så har vi sett på andre norske undersøkelser. Og det vi har konkludert med, når vi har gått gjennom litteraturen her tidligere, det er at det ikke er et særnorsk fenomen, at man finner samme fenomen i andre europeiske land også, særlig. At det er en økning i selvrapporterte, internaliserende da, vansker, særlig blant jenter. Nå spør man jo på ulike måter i ulike undersøkelser, men vi har her sett på sånne type spørreskjemaundersøkelser som er gjennomført på samme måte over tid i ulike ungdomskohorter. Så altså, det er ikke bare noe som vi ser i Norge, og det er noe som vi også ser for eksempel i Statistisk sentralbyrå sin levekårsundersøkelse. Det er bare en litt høyere aldersgruppe, men da som er liksom fra jeg tror jeg 17 eller 16 oppover. Ok, så vi har liksom, det er ikke bare Ungdata-undersøkelsen som viser dette, men likevel så vet vi jo ikke helt om dette kanskje bare er en slags
tilfeldig variation som sker I denne perioden, og at det ikke noe som vi trenger egentlig bekymre oss så mye for, eller om det vil være en mer langvarig trend. Som nevnt, så ser vi jo på en måte akkurat den siste nasjonale rapporten som vi har publisert I høst, så det ikke noe økning, det en utflatning I andelen. Og det vil kanskje være naturlig å forvente, hvis man har sett en økning over tiden, at det vil gå litt ned. Så dette jo liksom... Selv om vi har på en måte over 10 år eller 20 år, så det jo på en måte en relativt kort tidstrend, så det interessant å følge dette her videre. I tillegg så det jo et sånn viktig spørsmål om dette snakk om en faktisk forverring av ungdomssituasjonen, eller om det snakk om økt åpenhet, og det liksom større aksept for å oppgi denne typen plager I sånn type undersøkelser. Det kan vi jo ikke heller svare på, bare på å se på tallene på den måten. Og det vi... synes det viktig å påpeke også at de aller fleste I tillegg til at mange opplever, eller for mange kanskje, opplever et høyt nivå av plager, så opplever de aller fleste også glede og mestring I hverdagen. Ungdataundersøkelsen viser jo dette også. Ikke sant? Når vi spør om sånne ting som har vært glad, vært engasjert, hatt masse energi, vært optimistisk om fremtiden, følt deg nyttig, følt at du mestrer ting, så det majoriteten en klar majoritet som I hvert fall en del av tiden også har sånne følelser og tanker. Ikke sant? Så det ikke nødvendigvis sånn at det å oppleve plager ikke betyr at man ikke også opplever mestring. Ikke sant? Det gjør jo denne undersøkelsen mulighet til å si noe om fordi at vi spør på ulike måter og om ulike tematikker. Og det betyr ikke at du ikke aktiv og ikke på en måte, fungerer godt I livet på andre områder, men man kan også ha plager og fungere godt. Men det som vi ser gjennomgående, som vi så også I de her rapportene om liksom plager I hverdagen, så ser vi også at jentene litt sjeldnere enn gutta, og så sier at de har sånne mer sånn positive tanker om livet sitt og seg selv. Og det kanskje særlig når det gjelder sånne spørsmål, så gjelder på en måte, dem selv personlig, om de har følt deg nyttig eller følt at du mestrer ting, at jentene mye mindre tilbøyelige til å svare det enn guttene. Det et interessant fenomen. Så man må se nærmere på, på en måte, om det handler om måten å svare på, eller om det handler om, på en måte, også, om noe om hvordan vi oppdrar og forholder oss til jenter og gutter, og hvordan de lærer å tenke om sin egen mestring og sin egen person. Da. Ok, jeg tenkte jeg skulle også kommentere dette her fortellingen, eller den som har vært ganske dominerende I media om generasjon prestasjon. Jeg føler jo at det en sånn historie om en generasjon, særlig unge jenter da, kanskje, som opplever et stort press for at de skal mestre og være på topp mange områder samtidig. Vi har prøvd å tilnærme oss den tematikken også ved ungdataundersøkelsene, ved å spørre om de opplever press I hverdagen på ulike områder. Vi spør om press om å se bra ut eller ha en fin kropp, press om å gjøre det bra på skolen, press om å gjøre det bra I idrett, press om å ha mange følgere eller likes på sosiale medier. Hvis vi ser på de gule boksene her, så representerer de som sier at de opplever svært mye press, og de grå den andelen som opplever, nei, jeg mener den blå, lyseblå, den andelen som opplever mye press. Så det kanskje en sånn gruppe som vi kan si har et litt høyt nivå. Nå fikk jeg en... det sånn, nå det snart ferdig? Nei, det var et spørsmål, det. Ok. Jeg fortsetter litt til da. Det som vi ser tydelig her at det som ungdom opplever mest press på, det press om å gjøre det bra på skolen. Det flest som sier at de opplever mye press når det gjelder dette. Og I tillegg, mens hovedinntrykket jo at det ganske mange som ikke opplever så mye press heller på noen av disse områdene. Og det også som hvis vi tar ut en gruppe som sier at de opplever mye press på minst to områder da, av disse fire, så det på en måte et mindre tall som opplever mye press på flere enn ett område. Men jentene opplever dette her betydelig oftere enn guttene, eller I hvert fall de sier at de har det. Altså, de tolker de kravene fra omgivelsene på den måten at de synes det mye press da, betydelig oftere enn guttene gjør. Og den kjønnsforskjellen aller størst når det gjelder opplevd kroppspress, og minst når det gjelder press som gjør det bra I idrett. Ja. Men så synes vi også at det viktig å påpeke igjen for å balansere liksom, dette her bildet, da, at selv om mange opplever press, så det ikke så mange som sier at de har opplevd så mye press den siste uka at de har hatt problemer med å takle presset. Ikke sant? Der har du den forskjellen mellom å oppleve at det forventninger og krav til deg, men
det kan du oppleve, og samtidig føle at ok, det tøft, men jeg takler det, jeg får det til, ikke sant? Det er noen som krever noe av meg, men jeg, det faktisk noe jeg kan takle. Så det hele tiden viktig å balansere dette her, tenker jeg, I budskapet om ungdom og til ungdom. Og dessuten, hvis du skal liksom også kommentere den her fortellingen om generasjonsprestasjon, så har den vært litt sånn rammet inn av at det gjelder en sånn gruppe ungdommer som lykkes veldig bra og har alle muligheter I livet. Hvis vi ser akkurat på de her psykiske helseplagespørsmålene, så det noen av disse særlig som skiller seg ut ved at det veldig mange flere blant ungdom fra det vi kan kalle lavere sosiale lag, eller som har færre ressurser I familiene sine, som opplever sånne plager. Det ikke nødvendigvis et fenomen som på en måte knyttet til de, kan vi si, de som kommer fra de mest ressurssterke hjemmene, som på en måte har flest muligheter. Det ofte, særlig noen av disse plagene, knyttet til å ha problemer på andre områder I livet sitt. Så det bidrar også til å nyansere det bildet da, om generasjonsprestasjon. Helt til slutt, litt sånn om tall og fortellinger. Og politikk. Det som et sånn diskusjonstema måte, I forskningsfeltet, det jo på en måte hvordan forskning og tall bidrar til å legitimentere en type politikk, og som bygget på og som også kanskje være bygget på noen sånne tatt for gitte forutsetninger. Da. Og det jo kanskje litt det vi har, liksom vi baler litt med og tenker litt på om dagen, hvordan disse her tallene på psykisk helse, ikke sant? Hvis det det som man ser da, på en måte den her, det individet, denne jenta som har liksom psykiske helseproblemer, hvilke løsninger det man griper til da? Da det kanskje naturlig å tenke til at da må vi ha på en måte, vi må ha psykologhjelp, vi må ha på en måte kanskje ulike typer mestringsprogrammer der den enkelte skal lære å liksom mestre utfordringer og hverdagen sin bedre. Så det kan oppleves ganske sånn at det både liksom litt sånn begrensende og individfokusert, og kanskje mer, sånn, mer avhjelpende nesten enn forebyggende. Så det tenker jeg interessant å reflektere over hvordan vi bruker på en måte, de tallene som kommer til uttrykk ved undersøkelser, som ungdataundersøkelsen. En som har vært opptatt av det her, det jo blant annet psykologen Ole Jakob Madsen, som har skrevet bøker både om den her fortellingen om generasjon prestasjon, og hvilken rolle forskning spiller I å produsere den fortellingen. Og så har han jo også skrevet en ny bok nå, som kom vel I høst, som handler nettopp om livsmestring på timeplanen. Da. Og der han kritiserer liksom at dette her, ikke sant, at disse her tallene og fokuset på ungdoms psykisk helse, og det her å få livsmestring som et tverrgående tema inn I skolen, at det et sånn eksempel på sykeliggjøring av ungdom, da, der man leter etter terapeutiske løsninger på problemet. At det bidrar til det, og at vi vender blikket innover mot introspeksjon, og liksom at det liksom åpner opp for selvhjelpsindustri og liksom vektlegging av det individuelle ansvar for egen lykke. Da. Og derimot maskerer mer sånn strukturelle forskjeller og binder opp ressurser I mer sånn generelle tiltak. For alle I stedet for å bruke ressurser strategisk på de mer utsatte gruppene. Da. Men jeg mener at man bør også reflektere over om tall og fortellinger kan gjøre noe annet I tillegg, at det finnes en alternativ fordeling om hva sånne tall kan gjøre da, med samfunnsdebatten og politikk. Det handler både om at liksom, vi blir bevisst på ungdomssituasjonen I dag, kanskje. Det en annen type situasjon de lever under enn det tidligere ungdomsgenerasjoner gjør, og hvordan kan vi tenke kollektive løsninger på deres situasjon. Og ikke sant, nettopp, det kan bidra til at vi ikke bare vender blikket innover til ungdommene, men også at vi vender blikket utover til de arenaene der ungdom oppholder seg som gruppe, sånn som skolen og utdanningssystemet, sånn som sosiale medier for eksempel, og så videre. Og det kan også bidra til å tydeliggjøre nettopp forskjeller mellom ulike ungdomsgrupper. Det gjelder ikke for alle disse tallene. Det gjelder noen grupper mer enn andre, og det her kjønnsforskjellene kommer jo veldig tydelig fram her. Hva dette? Ok, Øystein, da tenkte jeg at jeg kanskje skulle avslutte. Jeg tror jeg har brukt opp tiden min. Tusen takk for innlegget, Mira, og det var svært interessant. Jeg synes at du gir en god tilbakemelding og ikke minst bakgrunn for hvordan dette her kan være. Jeg skal ganske snart gi ordet til Karsten, og så vil dere da ha mulighet til å treffe Mira senere. Vi åpner opp for spørsmål underveis, men vi samler det opp til slutt.
Vi har allerede fått noen spørsmål som helt sikkert blir adressert videre til deg, Mira, i den avsluttende cirka 10 minuttene vi har før 3:30. Jeg skal, før jeg gir Karsten ordet, bare gi på en måte det utdanningspolitiske bakgrunnen her, fordi at nå har du egentlig gitt fortellingen om ungdom, og du ga oss også en veldig god måte til å tolke dette på to forskjellige måter utifra hva dere hadde av tall. Jeg synes det er en veldig viktig og god problemstilling til å ta med seg videre. Så sier du at vi kan åpne opp for ikke bare se inn på ungdommen, men ut på de arenaer de er på. Og da nærmer vi oss jo skolen, men jeg skal bare, før jeg gir ordet til deg, Karsten, gå inn i det som var Ludvigsen-utvalget sin sluttrapport. Det er 5 år siden den kom snart. Det vil si det er litt over 5 år siden, den kom i juni 2015. Men der skriver de på side 50 om folkehelse og livsmestring. I lys av en økt individualisering av samfunnet og den store tilgangen på informasjon, vurderer utvalget kompetanser knyttet til å gjøre ansvarlige valg i eget liv som viktig. Kunnskap om ens egen kropp og helse, inkludert psykisk helse, livsstil, personlig økonomi og forbruk, er områder der det er nødvendig med en styrking i skolen. Utvalget anbefaler at det legges vekt på et folkehelse- og livsmestringsperspektiv i fag der det er relevant og hensiktsmessig. Og da er vel selvfølgelig spørsmål til deg, Karsten, som også satt og lagde læreplaner for videregående skole. Er historie et fag hvor livsmestring er relevant? Ja, det kan man jo kanskje lure litt på, og det var jo et spørsmål som vi i læreplangruppa også måtte ta stilling til. Og det er jo på da sett og vis min inngang til denne innledningen. Så jeg skal prøve å si noe om hvordan vi tenkte i læreplangruppa, og kanskje også hvordan man kan ha mulige innganger til den praktiske undervisningen da, på bakgrunn av den nye læreplanen som har kommet. For vårt utgangspunkt, vi måtte jo forholde oss til de tre tverrfaglige temaene, så vårt spørsmål var jo da egentlig, hva kan historiefaget bidra med for å ruste elever til å mestre livet? Er det noe i det historiefaglige som kan hjelpe elevene på vei til en bedre mestring av livet? Og da måtte vi jo ta noen runder på hvordan vi skulle forholde oss til dette. Og hadde en del diskusjoner om hvordan kan vi fortolke og gjøre folkehelse og livsmestring relevant for historiefaget, eller om en historiefag relevant for folkehelse og livsmestring. Og da kan man kanskje se det på to måter. Man kan ha en sånn snever tilnærming versus en bred tilnærming. Hvis vi tenker oss at man nærmest setter likhetstegn mellom folkehelse, livsmestring og psykisk helse, så ville det vel kanskje vært vanskelig for oss å på en måte inkludere historiefaget på en naturlig måte. I hvert fall syntes vi det ville være vanskelig. Men i overordnet dels beskrivelser av folkehelse og livsmestring så står det jo nettopp dette her med ansvarlige livsvalg og trygg identitet. Så vi valgte da å heller legge vekt på den biten av folkehelse og livsmestringsforståelsen. Og da var det jo et nytt spørsmål da. Hva vil det si å mestre livet? Det er jo på en måte det sentrale spørsmålet her, og det store spørsmålet. Og hvordan kan vi i så fall ha en historiefaglig inngang til dette? Hvordan gjøre spørsmålet om folkehelse og livsmestring faglig relevant, og tolke det på fagets premisser? Og det var også oppdraget vi fikk fra UDIR når vi skulle lage disse planene. Og ser vi da litt nærmere på historie, så er jo spørsmålet da, er det noen historiske perspektiver på verden og livet som i og for seg bidrar til, eller kan bidra da, til elevenes livsmestring? Er det for eksempel noen tenkemåter eller metoder, ja kanskje også innhold, som vil være relevant for elevenes livsmestring?
Og det falt vi jo ned på at det definitivt og hvis vi da deler det inn I de to delene her, altså tenkemåter og metoder og innhold, så tenkte vi som så at det å mestre et liv og kunne ta beslutninger og avgjørelser I livet, det, da trenger man jo en god slump kildekritikk. Altså det å kunne orientere seg I en overflod av informasjon, kunne plukke ut den informasjonen som mest relevant og mest pålitelig og troverdig, helt avgjørende for å kunne mestre livet, var I hvert fall vår oppfatning. Så kildekritikken må med, var vår konklusjon. Det andre som vi også valgte å ta med jo forståelsen av altså historiebevissthet. Det jo, vil noen si, et litt sånn fluffy begrep, men det dreier seg I kortet om å forstå seg selv I tid, som en del av tid, hvor vi har en fortid, nåtid og framtid som på sett og vis knytter handlinger og forståelse vi har til hverandre. Hvordan vi opplever fortiden avhengig av hvordan vi har det nå, og hvordan vi oppfatter vår tid. Og hvordan vi oppfatter både fortiden og nåtiden vil også ha betydning for hvordan hva slags framtidsforventninger vi også har. Og det så historiebevissthet var etter vår forståelse en sentralt element I folkehelse- og livsmestringsperspektivet. Og det siste tenkemåten her dreier seg om empati. Og det å kunne forstå annerledeshet, altså det å kunne forstå at andre mennesker har tenkt andre tanker enn oss selv, tatt andre valg enn de vi kanskje selv ville ha tatt, jo viktig av flere grunner, men det dreier seg om å på en måte se at andre alternativer mulig. Og I et større perspektiv det kanskje dette viktig. Jeg tenker på skal vi ha en velfungerende demokratisk samtale og offentlighet, så vi på sett og vis avhengig av å kunne forstå hvorfor andre har andre synspunkter enn oss selv. Vi ikke nødvendigvis nødt til å akseptere dem og være enige I dem, men vi må I hvert fall kunne forstå hvorfor de finnes og eksisterer. Og det helt nødvendig skal vi ha en fungerende offentlig samtale. Og sånn sett så kan man jo, mener vi da, at det har sammenheng med livsmestring. Innholdsmessig så forsøkte vi oss med å definere noen store spørsmål som kunne på sett og vis være noen røde tråder gjennom historien. Det ble jo, noen ville si at det ble vel store spørsmål, men noen av dem har etter vår oppfatning tett kobling til livsmestringsspørsmålet. Hvordan mennesker har skaffet seg mat og livsutkomme dreier seg jo rett og slett om, ja, nettopp mat. Altså hvordan har man I ulike tider produsert mat? Hvordan gjør vi det nå? Jeg produserer mat I den forstand at jeg sitter på kontoret og underviser og prøver å skrive litt, sånn at jeg kan tjene penger for nettopp å skaffe meg mat. Men I og for seg, dette mener vi da I hvert fall perspektiv på livsmestring, eller kan ha det. På samme måte spørsmål om hvordan vi organiserer oss I et samfunn, og hvilken betydning det har for hver enkelt av oss, hvilke rammer vi på en måte underlagt, som kanskje begrenser vårt handlingsrom, men også gir oss muligheter for handling. Og da tror vi at det nødvendig med et historisk perspektiv nettopp på hvordan vi organiserer oss. Ikke minst for å se at de rammene som eksisterer I dag ikke nødvendigvis de som må eksistere I fremtiden. At det ting vil naturlig nok forandre seg, og at vi sånn sett ikke på historiens toppunkt eller lignende. Det tredje innholdselementet som vi synes var viktig knyttet til spørsmålet om myndiggjøring.
Og det å kunne se både seg selv og se hvilke rammer og betingelser man lever under for nettopp å kunne ha en form for, skal vi kalle det, selvhevdelse og gjøre seg gjeldende i et samfunn. Hva er rammene og hva er mulighetene for min deltakelse i et samfunn, og hvordan har det forandret seg også historisk? Et element som jeg også vil legge vekt på her er jo identitet, og det sier også beskrivelsene av folkehelse og livsmestring i overordnet del, at det dreier seg om å skape en trygg identitet. Og er det noe historiefaget alltid har hatt som oppgave, er på en måte å skape en identitet, om det så er den nasjonale eller på en måte en personlig. Da er vi kanskje gått, den nasjonale er kanskje ikke så tydelig lenger som det var tidligere. Men akkurat spørsmålet om identitet, det finner man også igjen i mange av de andre beskrivelsene av livsmestring og folkehelse og livsmestring. Her har jeg tatt med religion, samfunnskunnskap og historie. Og da ser vi jo at på sett og vis så er den identitetsspørsmålet en rød tråd som fanger inn flere av fagene her. Og også spørsmålet om å ta beslutninger og gode livsvalg vil også være gjeldende for religion og samfunnskunnskap. Da er det sånn at kildekritikken, som jeg nevnte først her, den er faktisk ikke med i selve den teksten her som vi har skrevet. Og det kan man jo si er litt trist, litt dumt, men den falt nok ut fordi tekstene skulle være relativt korte, og det er jo litt problematisk, da kan ikke alt nødvendigvis være med. Men jeg skulle jo gjerne sett at disse tekstene fikk lov til å være både lengre og mer utdypende, og sånn at også kildekritikkspørsmålet hadde vært med. Her har jeg tatt med nesten hele planen for videregående. Og jeg har forsøkt her å vise at alle de tre tverrfaglige temaene kan man på sett og vis koble til de ulike kompetansemålene. Men skulle vi velge da å virkelig grovplassere dem, så har jeg valgt her ulike farger, så for å vise at jeg mener livsmestring vil komme inn i veldig mange av de kompetansemålene vi også har definert. Da er dette litt problematisk, fordi de tre tverrfaglige temaene, de går jo over i hverandre og er jo nært beslektet med hverandre. Så det er ikke noen sånn entydig skille her, men det var i hvert fall et forsøk fra min side å vise at her er det flere av kompetansemålene som nettopp kan knyttes til livsmestring. Og hvis vi skal prøve å se på ett av disse kompetansemålene, så har jeg da valgt ut dette fra VG3, som sier at elevene skal kunne utforske hvordan mennesker har arbeidet for myndiggjøring og frigjøring i norsk og samisk historie, og gjøre rede for hvordan de samtidig har bidratt til utvikling av demokratiet. Og her er det ulike innganger man kan ta til et sånt kompetansemål. For det første så tror jeg det vil være interessant at man både knytter det til et individperspektiv, kanskje gruppe, klasse også, og på en måte ser at dette dreier seg om hva mennesker i fortiden har gjort for å forsøke å myndiggjøre seg selv. Vi kan kanskje kalle det den lille historien eller historien nedenifra. Samtidig så er det et poeng at vi også ser strukturene, altså konteksten menneskene levde i, både hva gjelder mulighetene for å ta valg og forsøke å endre samfunnet, men også begrensningene som jeg har vært inne på tidligere. Men det må også knyttes til på en måte hvilke konsekvenser det fikk. Og da tror jeg at denne koblingen mellom å se den lille historien opp mot det mer strukturelle, altså den store historien, bidrar til at vi får en tydeligere og bedre forståelse av både historie, men også hva på en måte livsmestring for fortidens mennesker kan ha dreid seg om når det gjelder da spørsmål om myndiggjøring.
Og hvis vi skal være enda mer konkret i tematikk her, så vil det vel kanskje være naturlig å tenke seg arbeiderbevegelsens historie fra slutten av 1800-tallet med ønske om stemmerett og forhandlingsrett, etablering av fagforeninger og så videre. Eller vi kan tenke oss kvinnekampen på 60- og 70-tallet, som jo nettopp er en form for myndiggjøring. Og det samiske perspektivet med kampen for både sosiale, politiske og økonomiske rettigheter, som her da illustrert ved motstanden mot utbyggingen av Altavassdraget, for eksempel. Som jo også fikk konsekvenser i den forstand at man etter hvert også fikk opprettet Sametinget. Så her tror jeg det er relativt enkelt å knytte tematikk til et livsmestringsperspektiv. Men det, kanskje så blir det jo litt sånn overordnet, og vi må kanskje som lærer da tydeliggjøre at dette også er et aspekt av livsmestring. Sånn at vi nettopp løfter det fram og tydeliggjør det. Og det er vel den fine tingen med disse tre tverrfaglige temaene, at det kan bidra til å løfte det opp og synliggjøre det. Og hvis jeg til slutt skal si noe om folkehelseperspektivet her også, så synes jeg jo at dette kanskje er et dagsaktuelt og interessant tema, nemlig å se på hvordan mennesker før har sett på sykdom og hvordan sykdommer har oppstått. Hvordan har vår sykdomsforståelse vært? Fra humoralpatologien med tanker om ubalanse mellom kroppsvæsker som blod, galle og så videre, og til miasmeteorien om at det var dårlig luft som skapte sykdom, til vår bakteriologiske og mikrobetilnærming til sykdom. Som nettopp sier noe om vår ulike forståelse, men kanskje også må påpekes at vi ikke nødvendigvis har funnet sannheten om sykdommer, selv om vi nå driver med bakterier og mikrober. Og sånn sett kan man også diskutere om sykdom er et historisk situerte og kulturelt bestemte. Og et annet perspektiv som kan være interessant er nettopp spørsmålet om hvorfor har vi blitt så friske som vi har blitt. Ja, det var en rask og gjennomgang av mine og læreplangruppas tanker om hvordan man kan knytte historie til folkehelse og livsmestring. Tusen takk for det, Karsten. Det er mange ulike fag i skolen, og noen av de har jo da mange kompetansemål som berører livsmestring som tema. Mens mange har også, hva skal vi si, ulike typer kompetansemål som læreren selv kan knytte dette til. Jeg tenkte at før vi introduserer Anne Michaelsen igjen og får høre litt grann om hennes måte å tenke organisering av dette faget, så skal dere alle få lov å delta litt grann. Og det er rett og slett snakk om hvordan, dersom dere jobber på en skole, hvordan har dere arbeidet med livsmestring på deres skole? Er det som et tverrfaglig undervisningsopplegg, som en del av et fag, som en del av et prosjektdag eller fagdag, de kalles litt forskjellig, eller har de ikke jobbet med tema? Dere får 45 sekunder til å svare på denne helt uformelle undersøkelsen. Vær så god.
Det jo interessant å se at det helt klart tverrfaglige elementer I skolen, uten at vi da vet hvem som våre seere I dag, men her I hvert fall resultatene. Som vi ser, så det altså del av et tverrfaglig undervisningsopplegg som absolutt mest brukt, kanskje ikke så veldig rart. Og så det da mindre som har svart som del av et fag, eller som har hatt det som prosjektdag eller fagdag. Men dette altså helt uformelt, basert på hva cirka 50 stykker av dere som følger med svarte. Vi skal til det tredje og siste bidragsyter I dag, og det Anne Karlsen. Du jobber på Sandvika videregående skole, og jo en lærer som har vært mye involvert I mange ulike typer prosjekter opp gjennom tidene. Mange kjenner deg også som en sentral aktør innenfor det med digitalisering. Men jeg tenkte jeg skulle spørre deg veldig kort innledningsvis her. Hvordan har dere arbeidet med livsmestring på deres skole som en slags pedagogisk prinsipp? Altså hvordan har dere organisert dette temaet? Altså jeg kan jo først si litt, og du var jo inne på det med fagdager, og jeg tenker at fagdager jo veldig godt grunnlag for både å jobbe med dybdelæring, som også veldig høyt på planen I Skole-Norge, men også det med livsmestring. Og det, jeg har jo lest litt meg opp på litt på det med livsmestring I skolen, og det som ble sagt her I dag også, og mye av det har jo veldig mye med relasjoner mellom lærere og elever, og mellom elever å gjøre, ikke sant? Og det med å reflektere også over det man jobber med og ha litt tid til det rett og slett fordi at det snakkes jo en del om prestasjonsangst I norsk skole det var jo også I den undersøkelsen I forbindelse med covid-19 og nedstenging av skolen og der var jo egentlig prestasjonsangsten egentlig ganske jevn det var ikke noe mindre eller mer hadde jeg inntrykk av når jeg leste den men det de tingene der som gjør at man får god tid å jobbe med det på skolen, og det klart at det jo lærere som jobber tverrfaglig med dette her, men min bakgrunn da, som leder av elevtjenesten, jo hva jeg ser at elever strever med I skolehverdagen, og da vil jeg gjerne ta tak I det som ble sagt Amira, det med den rapporten, eller den boken, og den med sykeliggjøring av ungdom, og at man fokuserer veldig på alt man har problemer med I stedet for å snu det rundt så vi I hvert fall på Sandvika har lyst til nå på den verdensdagen for psykisk helse har vi jo fått en psykolog til å komme og snakke om hverdagsglede og en spør meg tema I stedet for å tenke på problemer og snakke om det og vi har også valgt å gå inn og si at vi ønsker å støtte elevene gjennom at de står I løpet med utfordringer Jeg tror at vi alle I dag har alt for mange valg hele tiden. Vi kan bare switche TV ditt og datt, vi kan gjøre akkurat hva vi vil. Men det å stå I løpet og komme på skolen og så si at du etter en dag ikke klikker med de andre elevene I klassen, du nødt til å bytte klasse og sånne ting som det, det tenker vi også ha med livsmestring å gjøre rett og slett. Det å stå I det og si, vær tålmodig. Du finner elever som du kommer til å like når du går I klassen, jobbe med klasserelasjoner, ikke sant, og makkergrupper og de tingene der. Det ting vi også gjør mye av på Sandvika. Så jeg veldig fokus på det å trives I klassen og kunne mestre de utfordringene man får på videregående, fordi at det mye snakk om overgang ungdomsskole videregående, og det en av de tingene som stresser mange elever. Den usikkerheten det å begynne på videregående, sånn at et godt skolestart tror jeg grunnlag for tre gode år på videregående. Ja. Og dette jo noe du har sett på over mange år, fordi at du også har jobbet sentralt med elevtjenesten på Sandvika videregående skole. Dette har jo vært et helt spesielt år 2020, kanskje sagt på en litt flåsete måte, men tror du koronasituasjonen har gjort at kanskje livsmestring viktigere enn det tidligere på en måte har blitt tenkt på I skolen, selv om det for så vidt først da fra nå at det formelt sett blitt et tema da, I tilknytning til fagfolk. Jeg synes også det var veldig interessant å lese av den undersøkelsen, at veldig mange synes de hadde fått bedre tid hjemme til familie og dyrene sine, og selv om de ikke kunne være så mye sammen med venner, så på en måte
Jeg tenker kanskje det var den timeouten vi trengte rett og slett, for det så stress i hverdagen. Det stress for lærere, og jeg har lyst til å bare si gratulere med dagen til lærerne i dag. Det verdens lærerdag, 5. oktober. Og det med livsmestring, det gjelder jo lærerne også som skal møte alle disse elevene, og det nå med de koronatiden hvor noen var hjemme, noen elever hjemme, lærere hjemme, altså det mye stress, så det nok akkurat de dagene, ukene, månedene vi var hjemme, var kanskje stressnivået litt lavere. Det kanskje noe vi kan tenke litt på. Og antall vurderinger, og det blir snakket om at man jobber jo mot eksamen hele tiden, ikke sant? I alle møter vi på, så snakker man om det. Men når det gjelder livsmestring og overordnet del av læreplanen, så det mange andre ting vi skal jobbe med enn eksamen. Så jeg håper at det noe lærerne har i bakhodet når de planlegger undervisningen sin. Jeg har lyst til å ønske våre andre de andre som har holdt innlegg også velkommen i ruta. Det betyr at de slår på videoen sin, og så skal jeg knytte dere til her, slik at dere får et likt bilde av oss alle. Det har kommet noen spørsmål underveis, så jeg har lyst til å bare ta dem med nå når vi nærmer oss slutten. En av de tingene, og nå prøver jeg å tenke litt over tid, det jo at på den ene siden så har livsmestring kommet opp og blitt en del av fagfornyelsen, og grunnlag for det ligger i Ludvigsen-utvalget, sånn som jeg leste et lite sitat fra sluttrapporten deres, side 50, hvis noen skulle være nysgjerrig på å se hvordan det ser ut. Samtidig så har det jo vært mye fokus på dette i mediene, så kanskje først et spørsmål til Mira. Når dere ser på disse tidsseriene dere har på noen av de samme spørsmålene, er det mulig å si noe om medieoppmerksomheten knyttet til disse tingene? Om det former elevene sine svar på spørsmålene? Jeg vet det vanskelig å svare på. Ja, nei, det ikke så lett å svare på. Jeg tenker at det jo sånn at på måte, ungdom på samme måte som andre aldersgrupper blir jo påvirket av den samtiden de lever i. Men det som jeg tenker at, altså det som gjør at jeg tenker at det uansett viktig at vi ikke bare avfeier disse tallene som på en måte et sånn medieskapt fenomen, det at både at vi ser liksom den samme utviklingen i en del andre land, og at at egentlig den utviklingen startet lenge før ungdataundersøkelsen ble gjennomført i det omfanget som den gjør i dag, og før vi egentlig fikk denne debatten i media, så da det på en måte i så fall del av en sånn en større samfunnsutvikling som ikke alene og direkte knyttet til at vi gjennomfører sånne undersøkelser. Da det jo heller del av en sånn generell oppmerksomhet i samfunnet, tenker jeg, om sånne tematikker som også påvirker svaradferd. Men det jeg synes også særlig interessant er denne her ulike utviklingen for jenter og gutter. Og jeg synes at vi skylder på en måte ungdommene å se litt nærmere på det når vi ser at det øker mer for jenter enn for gutter. Kan det være noe med altså litt sånn de ulike arenene som gutter og jenter oppholder seg på, og litt sånn og hvordan vi forholder oss til dem, og så synes jeg også det interessant å se hvordan skole og utdanning spiller inn i dette her. Fordi at nettopp fordi ungdommene selv snakker om skolen når de snakker om stress, da. Og det ikke sikkert at det galt, det bare at vi skal ikke avfeie det, tenker jeg, uten videre. Nei, det gode poenger, og jeg tenker at jeg skal gi ordet litt til Ann også, for at du sitter jo ikke statistisk og følger disse tingene, men du legger liksom sammen alle erfaringer du har med dine personlige møter med elever, og det en i chatten her også som har skrevet at det var en god vinkling om at du også har noe positivt fokus. For eksempel, og her rettes det noen oppmerksomhet mot dette som antagelig har vært oppe i medietilsynet, altså 88% deler ikke nakenbilder, og det jo også faktisk noe positivt, i stedet for å klage over å være rystet over de 12% mellom 13 og 18 som sier de deler nakenbilder. Her det jo ofte i mediene at det det siste poenget her som blir i mediesak, mens det andre selvfølgelig ikke det.
Altså, hvordan har du endret oppfatningen av ungdom over den tiden du har på en måte jobbet med det, eller synes du liksom det har endret seg som gruppe når de kommer med sine utfordringer til deg når du i elevtjenesten? Altså, jeg så imponert over elever i dag. Jeg sikkert veldig heldig som på Sandvika videregående, men jeg synes at vi har så fantastiske elever, og det helst på at de er overalt i hele skolen Norge. Så først vil jeg bare si all honnør til dem, og de jobber, og som hun sa også med en undersøkelse, de ikke gjør det noe galt, og det ikke måte på hvor flinke de er. Så er det noen som strever og trenger litt ekstra tid. Jeg har store forventninger til LID-utvalget at vi skal få gjennom den modellen der, at noen som går raskere gjennom kan gjøre det, noen som vil ta litt lengre tid kan gjøre det, at ikke det blir noe ut av det, men at det er bare sånn det er, at vi må ta litt forskjellig tid alle sammen, sånn at litt mer valgfrihet kanskje, at man kan få begynne på noen spennende ting i første klasse på videregående, og det også har vært veldig fint for motivasjonen, tenker jeg. Så det er mange ting vi i elevtjenesten kan gjøre for å legge til rette, og også Skole-Norge kan gjøre for å legge til rette, slik at alle elever trives, for det er jo viktig at alle elever fullfører videregående skole i dag. Det er vi snakker om hele tiden, og det har vi med livsmestring å gjøre i høyeste grad. Det er kostbart for Skole-Norge, det når vi får elevene våre igjennom. Eller ikke for Skole-Norge, men for Norge helt da. Så jeg vil si at det er mange som klarer seg veldig fint, og så er det noen som vi må se på, og jeg er enig, det er flere jenter enn gutter, og jeg synes synd på barn som vokser opp i dag i en sånn transparent verden som sosiale medier er, virkelig, at man blir jo sett, alt man gjør blir jo lagt merke til. Så det må man også jobbe med på skolen, og passe på at de får fri fra det, i hvert fall de timene de er der, tenker jeg. Vi kunne snakket om dette mye mer, men vi har bare tid til ett spørsmål, og jeg tenker at jeg skal sende det til deg, Karsten, selv om du kanskje ikke er sånn direkte den som kan svare på det. Økonomi, det kan man sikkert jobbe med i matematikkfaget, men kanskje matematikk og historiefag kan jobbe litt sammen om personlig økonomi, og kanskje se den lille historien i den lange historiske utviklingen knyttet til økonomi. Har du noen tanker om det helt på slutt? Ja, og det kan vi helt sikkert, og her er det jo mulighetene ligger jo der, og kreativiteten for oss lærere ligger der sikkert. Og så skal man jo si at personlig økonomi er vel en del av samfunnskunnskapsfaget også, så det ligger der også. Så det er en del av det. Ja, så absolutt er det en del av det. Tusen takk, Karsten. Tusen takk, Ann, for å dele noe fra en videregående skole i Sandvika. Altså. Og tusen takk til deg, Myra, som gir oss en grundig innføring i en stor undersøkelse som gjennomføres. Og den undersøkelsen som kommer nå i høsten, når har dere noe mer om den? For det er sikkert mange som er litt spent. Nei, det kommer ikke noen undersøkelse i høst, da, men det kom, for den gjennomføres jo som regel på våren, ungdataundersøkelsen lokalt ute i kommunene, men det kom en rapport som publisert, som dere kan finne på www.ungdata.no eller på NOVA sine nettsider. Så det er den siste nasjonale rapporten. Ja. Den er langt. Det er jo også et eget arrangement knyttet til dette med ungdomsforskning generelt senere i høst. Ja, vi gjennomfører hvert år en egen konferanse som heter Ungdata-konferansen, som sikkert en del har hørt om tidligere, som tar for seg ulike tematikker. I år blir den litt annerledes enn vanlig på grunn av korona, men det blir en gjennomføring 9. november, som hovedsakelig for de fleste tilhørende blir digital, og temaet hvor det er ungt engasjement, medborgerskap og motborgerskap. Vi prøver å se litt på både liksom ungdomsengasjement og hvordan vi forholder oss til ungdomsengasjement og når det blir et problem eventuelt. Tusen takk for det, og da skal jeg bare fra Fiksin side legge til at dette er et webinar, og webinarene holdes om lag annenhver mandag klokken 14.30 til 15.30. Dette webinaret har vært om livsmestring og folkehelse med særlig vekt på ungdoms psykiske helse. Vi har også sett på det å organisere tverrfaglige temaer i skolen, og ikke minst på historiefaget, og hvordan livsmestring har vært arbeidet inn i læreplanene der. Tusen takk til Ann Mikkelsen ved Sandvika videregående skole, Mira Aabond-Sletten ved NOVA på Oslo Met, og Karsten Korbøl, som er på Institutt for læreutdanning og skoleforskning på Universitetet i Oslo. Mitt navn er Øystein Gilje, og du har mulighet til allerede nå på Fiksin hjemmesider å melde deg på til neste webinar. Det finner sted 19. oktober. Da er temaet
demokrati og medborgerskap. Og inntil da, ha det godt, og til alle dere lærere, gratulerer med dagen, og takk for i dag.